Jeg skal si litt om fremtidsutsiktene våre. Det faktum at vi nå er på vei fra særstilling til omstilling. Men la meg da si først litt om utgangspunktet, nemlig hvordan norsk økonomi og norsk næringsliv ser ut akkurat nå. Og det er ganske mange bilder man kunne brukt for å beskrive den situasjonen vi er i. Men det er klart, når offshore-skip ligger i opplag, når mennesker sitter på kafé på et tidspunkt av døgnet hvor de skulle vært på jobb, når stadig lokalsamfunn, mennesker og familier rammes av arbeidsledighet, så er det en ekstremt vanskelig situasjon. Det er sånn at vi har hatt noen fantastiske år bak oss. Vi har hatt en enorm vekst i norsk økonomi. Olje- og gassektoren har vært en enorm drivkraft for at vi har det så godt som vi har det. Og jeg har lyst til å si at selv om vi nå opplever store endringer, så mener jeg, i motsetning til Fredrik Hauge i Ballona, som jeg hadde møte med tidligere i dag, at vi kommer til å leve lenge av og med olje og gass fortsatt. Det er regjeringens utgangspunkt. Olje- og energiministeren, han pleier å si at den som skal slukke lyset på norsk sokkel, er ikke født ennå. Sånn at vi kommer til å leve lenge av og med den sektoren fortsatt. Mange kommer til å jobbe der, men færre enn før. Fordi vi har sett noen endringer det siste halvannet året spesielt, som har gått mye raskere enn det vi hadde trodd. Det er jo slik at før oljeprisene begynte å falle, så begynte oljeselskapene å kutte kostnader. De var i ferd med å tape konkurransen internasjonalt på et område hvor vi er verdensledende, hvor vi har fantastisk teknologi, fantastiske kompetanse, så var vi i ferd med å tape terreng. Vi var nødt til å tilpasse oss en helt annen virkelighet, slik at oljeselskapene var begynt å tilpasse seg det, gjøre seg selv mer konkurransedyktig. Men så har vi jo sett oljepriser som bare har rast gjennom de siste halvannet året. Vi vet at det betyr færre investeringer, det betyr færre ordre, og det rammer da selvfølgelig ikke bare olje- og petroleumssektoren, det rammer alle tilleggende virksomheter. Og det betyr at vi har fått økende arbeidsledighet. Rogaland har gått fra å ha den laveste ledigheten til nå å få den høyeste eller nest høyeste. Og det er klart, når man da diskuterer er det krise eller ikke, så tenker jeg at det er ikke så interessant for de som rammer seg av dette. For de er det krise. For de enkeltpersonene, for de familiene, så er det krise. Men for samfunnet totalt sett, så er bildet nyansert. Vi vet at vi har gode tider i andre deler av industrien, særlig i fastlandsindustri som lever av å eksportere, og som nå nyter godt av en svak krone. Og vi ser det spesielt innenfor fiskeri- og havbrukssektor. Jeg er veldig nøye på å ikke bli kalt fiskeriminister, og det skyldes mitt kompetansenivå på området. Det ville være veldig trist for Norge hvis jeg var fiskeriminister, så det er veldig nøye på å si at jeg ikke, men jeg bor jo i Nærings- og fiskeridepartementet, og det er jo sånn at Norge faktisk er en stormakt når det gjelder fiske og havbruk. Vi eksporterte altså i fjor sjømat for nesten 75 milliarder kroner til nesten 150 land. Det er det ikke mange som skulle tro, hvis man ikke liksom vet det. Så vi er en stormakt. Og Torger Reve her, han har jo sagt at dette er havets århundre. Det tror jeg du har helt rett i. Vi har noen fantastiske muligheter i Norge. Vi har et sjøareal som er 6 ganger større enn landarealet vårt. Og hvis vi tenker at bare 5-6% av det havet er utforsket, så forstår vi at mulighetene er mange. Og det som er veldig viktig nå, det er at vi benytter den teknologien vi har innenfor olje og gass, for eksempel, til andre deler av næringslivet. Og det ser vi fordi vi bruker nå offshore-teknologi, for eksempel innenfor fiskeoppdrett. Vi bruker offshore-teknologi når vi skal kartlegge mineralmulighetene utenfor Jan Mayen. Og det betyr at vi driver omstilling i praksis. Vi overfører teknologi fra et område til et annet, og vi utvikler ny. Og det er måten å omstille oss på.
Vi kan, som jeg sa, ikke peke på hva som blir fremtidens, vi kan ikke bestemme I Stortinget hva som blir fremtidens næringsliv, men vi kan sørge for å legge til rette for at vi står best mulig rustet overfor de mulighetene og de utfordringene vi nå ser. Og vårt mål I næringspolitikken, det størst mulig verdiskaping innenfor det som bærekraftig, bærekraftige rammer. Og da det tre ting som viktig. Det ene at vi har regler som forutsigbare. Det andre at vi har likest mulig konkurransevilkår. Og det tredje at vi har gode virkemidler. At vi bruker de virkemidlene som virker. Det høres jo ganske selvsagt ut, men sånn det jo faktisk alltid ikke. En av de tingene jeg oppdaget når jeg kom inn I næringsdepartementet, at vi bruker milliarder av kroner på ulike programmer og ulike ting, uten å vite effekten av dem. Og sånn kan vi ikke ha det. Så vi nå I ferd med å gjøre ferdig en rapport som sier noe om hva virker, hva virker ikke. Det skal jeg ikke si så mye om her, men det ganske vesentlig at vi vet at våre virkemidler gir innovasjon, gir nye arbeidsplasser, at at de virker. Og så sier jeg innledningsvis at vår oppgave jo å prøve å forstå den utviklingen og de trendene som skjer. Og det noen ting vi vet. Vi vet at etterspørselen etter olje og gass kommer til å avta. Kommer ikke til å ta slutt, men det kommer til å avta. Det betyr at vi pleier å si at vi må ha flere bein å stå på. Det betyr at vi må ha flere andre lønnsomme arbeidsplasser. Så vet vi at klimatrusselen gjør at fremtiden må være grønn. Vi har et mål om å være et lavutslippssamfunn innen 2050. Det setter noen klare forpliktelser til norsk næringsliv. Så vet vi at vi har en økende globalisering. Vi ser nye markeder vokse frem og nye globale verdikjeder som vi må møte. Så har vi en teknologiutvikling som går ekstremt raskt. Det åpner for nye produkter, nye forretningsmodeller, nye verdikjeder, og vi må stå rustet til å møte de utfordringene. Og da handler det både om å greie å håndtere den situasjonen vi I på kort sikt, og på lengre sikt. På kort sikt handler det om å holde flest mulig I arbeid. Og da handler det om alt fra de små tiltakene. Det kan være båter som I opplag som slipper å betale årsavgift. Det et bitte lite, men viktig bidrag til en næring som nå har det ekstremt vanskelig. Det handler om å endre NAV-regler slik at folk som I utdanning og har jobb og mister jobben ikke også mister muligheten til å ta utdanning fordi de mister dagpengene. Det handler om å utvide muligheten for å beholde dagpenger hvis du vil starte egen bedrift. Og det handler om den tiltakspakken som vi fikk vedtatt I statsbudsjettet på 4 milliarder kroner, som ment til å skape sysselsetting I de deler av landet som nå sliter aller mest. Og det var midler til sjøforsvaret, til oppgradering av fartøy som møter verftsindustrien. Det var midler til universitet- og høyskolesektoren, til helsesektoren, som handler om bygg og anlegg. Det å holde hjulene I gang, fordi det veldig viktig. Og så fikk vi tilført 450 millioner I økt forskning og innovasjonsinnsats I næringsdepartementet. Dette midler som går direkte til næringslivet, slik at de skal kunne benytte denne muligheten de nå oppe I, hvor man har det vanskelig, til å utvikle nye produkter og ny teknologi, skape nye arbeidsplasser. Og vi ser jo at etterspørselen etter blant annet etablerertilskudd hos Innovasjon Norge, etablerertilskudd altså noe du får når du står I startgruppen av å skulle starte egen bedrift, økt kraftig gjennom fjoråret. Nesten 500 millioner kroner ble søkt om I etablerertilskudd I fjor, og det mye høyere enn året før. Og vi vet også at 30% flere ønsket å starte egen bedrift I Rogaland I februar I år, sammenlignet med I fjor. Og hva betyr det? Jo, det betyr at en god del av de som mister jobben, kloke hoder, veldig kompetente, har noen gode ideer. De ønsker å lage egen bedrifter, og vi må stå klar og hjelpe til. Vi trenger nye bedrifter, vi trenger nye arbeidsplasser, og vi trenger at vi benytter denne muligheten som vi nå I, til å skape de arbeidsplassene. Jeg kan ikke si det, men noen sier jo
at vi på mange måter har vært litt oljedopa. Ikke sant? Vi har ikke, vi ikke like innovative som andre land vi sammenligner oss med. Andelen av folk som starter egen bedrift med vekstambisjoner har vært mye mindre hos oss enn i andre land. Vi har hatt fantastisk arbeidsmarked. Folk har fått gode jobber, spennende jobber, tjent gode penger. Man har kanskje ikke hatt det samme behovet for å gå ut og etablere seg og realisere sine egne ideer, men nå må vi altså gjøre det. Så på kort sikt handler det om å være til stede, gripe de mulighetene vi har og holde sysselsettingen oppe. Så handler det selvfølgelig på litt lengre sikt om den omstillingen som vi vet må skje. Mange av de som mister jobben innenfor olje- og gasssektoren skal ikke tilbake dit. Og vi vet at de jobbene er ekstremt verdifulle. De skaper store verdier i samfunnet. Da må vi sørge for at vi skaper nye muligheter, nye bedrifter, nye arbeidsplasser som også skaper verdier. Statsministeren pleier å si vi trenger arbeidsplasser som betaler skatt. Jeg pleier å føre til, og som skaper verdier. Fordi det er så viktig for oss. Alt kan ikke erstattes med offentlige arbeidsplasser. Noen må betale for den offentlige pengebruken, så å si. Og derfor så er fokuset vårt på det private, konkurranseutsatte næringslivet. Og da er det også noen rammevilkår som er veldig viktige. For det første så må det bli enklere både å drive og starte bedrift i Norge. Vi skårer ganske høyt på det å etablere seg, men vi vet at norske bedrifter, og de fleste norske bedrifter er små, små, mellomstore, har ikke store administrasjoner. De bruker for mye tid på rapporteringer og myndighetspålagte krav. Og vi har sagt at vi skal redusere næringslivets kostnader med rapportering gjennom forenklingsarbeid med 15 milliarder hvert år innen utgangen av 2017. Vi er godt i rute, og det handler om å ta bort dokumentasjonsregler, gjennomføre digitalisering. Før jul så etablerte vi en ordning sånn at du kan etablere aksjeselskaper digitalt. Vi må benytte de mulighetene vi har nå til å gjøre og gjennomføre forenkling og fjerne lover og regler som ikke er nødvendige. For det andre så handler det om å legge til rette for gründere, som jeg var inne på. Vi la frem en gründerplan, Norges første gründerplan, i oktober i fjor. Den handler om tre ting. Den handler om kunnskap, kapital og kompetanse. Vi må ha kapital. Mange gründere sliter med å få på plass kapital, både i den aller første fasen, men også i den første vekstfasen. Da glipper mange, dødens dal kaller man det. Og det er klart at vi må sørge for å bidra der det han har sagt det vanlige kapitalmarkedet ikke fungerer. Der kan staten Norge bidra. Pengene er det stor risiko ved bruk av disse pengene, men vi har jo de musklene, og vi må benytte de nå til å prøve å skape nye vekstmotorer i norsk økonomi. Så må jeg ha kunnskap. Mange snakker om at en ting er penger, men jeg må ha kunnskap. Det at jeg er en god idé betyr jo ikke at jeg har kunnskap om lover og regler, om markedsføring, om hvordan jeg lager en pilot, om hvordan jeg kommer ut i markedet. Og derfor er det viktig at vi bidrar med møteplasser, med kunnskapshager, med ulike typer innretninger som gjør at gründerne kan få hjelp til å realisere ideen sin. Så må vi ha en kultur for gründerskap. Jeg møtte en som var Obamas gründerambassadør, og hun sa det at hun trodde kanskje Norges største utfordring var kulturen vår. Det må være lov å prøve å feile. Det å feile er helt ok, og noen investorer de sier sågar at vi satser aldri på noen som ikke har feilet, fordi det er en så viktig erfaring å ta med seg. Og så må vi heie på de som lykkes. Vi må tåle at noen gjør det veldig bra, tjener masse penger, veldig, veldig bra, særlig hvis de investerer det i nye bedrifter og nye arbeidsplasser. Og det gjør de beste gründerne, eller de beste hjelpen gründerne får, det får de av folk som tidligere har gründet. Så gründere er viktig. Så må vi ha en skattepolitikk som legger til rette for norsk eierskap, for investering i Norge, og skatt kunne jeg jo selvfølgelig holdt et eget foredrag om. Det er blitt en akademisk debatt om hva som er vekstfremmende eller ikke. Jeg har stor respekt, rektor, for akademia og for økonomistudentenes synspunkt på skatt. Men det er ganske vanskelig å dokumentere virkeligheten, merker jeg meg. Jeg besøker bedrifter nå i hele landet. Det har jeg gjort helt siden jeg ble næringsminister. Og jeg besøker nå bedrifter som har det ganske vanskelig, som nedbemanner,
De tar ikke ut utbytte. De har sine verdier i maskinene sine, i bedriftene sine. Og de blir nå skattlagt for verdiene de hadde i fjor. De verdiene er noen helt andre i år. Og jeg møter mennesker som sier at alternativet til å betale den skatten var å investere i en ny maskin. For dette er jo ikke mennesker som er opptatt av å lese i sus og dus, selv om begrepet å gjøre de rike rikere er veldig populært, særlig i deler av tabloidpressen. Men jeg opplever en ganske vanskelig debatt. Hvis du er der ute, møter norske eiere, for dette rammer jo bare norske eiere, rammer jo ikke utenlandske eiere, så de kan vi jo hjertens gjerne ønske velkommen inn. Men det rammer norske eiere. Og jeg er veldig bekymret, og det mener jeg faktisk, jeg er fryktelig bekymret, særlig kanskje for maritim sektor. Vi ser nå en offshore-flåte som ligger i opplag. Mange norske rederier som sliter enormt tungt. Og jeg hadde tidligere i dag et møte med det som heter Strategisk råd for maritime næringer. Der møter alle organisasjoner, banker, redere, arbeidstagersiden. Og de lurer på om vi i det hele tatt har norskeide offshore-rederier om et år. Dette går fryktelig fort. For det står ingen klar til å overta disse, til å putte inn penger, annet enn utenlandske eiere. Og jeg er veldig for at utenlendinger investerer i Norge. Spørsmålet er selvfølgelig om et amerikansk oppkjøpsselskap vil bygge i Ulsteinvik. Og det er det spørsmålet vi må stille oss. Og det er dette skattedebatten egentlig handler om. Det handler om norske arbeidsplasser i Norge, som investerer i Norge, som bidrar i lokalsamfunnet i Norge, og som er viktig for oss, og som er arbeidsplasser langs hele kysten. Jeg merker at jeg kunne bare snakket om det, det skal jeg ikke. Vi satser også på det tredje viktige satsingen vår på omstilling. Det handler om investering i infrastruktur, samferdsel. Jeg skal ikke si så mye mer om det enn at varer og tjenester må fortere frem. Vi må bygge fortere og bedre. Det gir både på kort sikt arbeidsplasser, men de sørger jo også for bedre rammevilkår. Og fiskeriministeren pleier å si at det er ingen som har så dårlig tid som en død laks. Poenget er jo at varene må fortere frem. De har ikke tid til å stå i stengte veioverganger og kolonnekjøring over fjellet. Så det er en viktig satsing på oss. Det fjerde og kanskje aller viktigste, det er satsingen vi gjør på kunnskap, på kompetanse, på innovasjon. Vi la frem den første langtidsplanen for forskning og høyere utdanning, og det er helt avgjørende. Det gir forutsigbarhet, det gir en plan, det gir en tydelighet på hva vi skal satse på. Og det er vi helt nødt til å lykkes med. Det å investere i fremtiden, det å investere i dere unge, det å sørge for å ha best mulig kompetanse, det gjør oss rustet til å skape fremtidens arbeidsplasser. Og derfor så er den tilgangen næringslivet har på kompetanse helt avgjørende. Her gjør BI en viktig jobb, det gjør dere på å utdanne dyktige ungdommer, men dere gjør det også på etter- og videreutdanning. Det er også helt vesentlig. Vi vet at utdanning er ikke noe du er ferdig med, sånn som i min tid før krigen, da var man liksom ferdig med å studere, ferdig med å utdanne seg. Sånn er det ikke lenger. Utdanning, videreutdanning, er en evigvarende del av arbeidslivet, og det må vi også legge til rette for, og det gjør dere. Så jeg er opptatt av den utviklingen som skjer i bedriften, når vi snakker om næringsrettet forskning, næringsrettet innovasjon. Hva er det? Jo, det er programmer i Forskningsrådet i Innovasjon Norge som bedriftene søker på. Forskningen, utviklingen skjer i bedriftene. Det er de som kjenner produktene sine, markedene sine, konkurrentene sine, fremtidsutsiktene sine. Og så samarbeider de med utdanning og forskningsinstitusjoner om å utvikle seg. Og vi vet at hver ene krone staten bruker på dette, det utløser 2 kroner i bedriften selv, og de skaper verdier for 7. Så dette er fremtidsrettede investeringer. Problemet er selvfølgelig at det tar litt tid, så det krever at vi er litt tålmodige. Det er ikke så veldig lett når man er politiker, da skal man tenke fra valg til valg. Jeg mener likevel at dette er noe av det aller viktigste vi kan gjøre. Og så må jeg også si at det å utvikle seg, det å omstille seg, det er ikke noe bare som må skje i privat sektor, det må vi også gjøre i offentlig sektor. Og noen er kanskje litt lei å høre om alle reformene som er igangsatt. Politireform, sykehusreform, kommunereform, jeg vet ikke hva. Det er mange reformer. For å si sånn, det er helt nødvendig.
Det er helt nødvendig at vi også moderniserer, effektiviserer, bruker pengene riktig. Hvis vi skal opprettholde det tilbudet, det velferdsnivået vi har, så må også offentlig sektor utvikle seg. Og derfor så må vi satse på de tiltakene som har mest effekt, og vi må greie å omstille oss. Det er jo sånn at ikke bare olje- og gassnæringen, men også hele norsk industri står overfor en helt ny tid. Jeg var i Tyskland i dagene før påske, lærte noe om industri 4.0. Hva betyr dette? Jo, det betyr at digitalisering, automatisering, 3D, sensorteknologi, helt andre måter å jobbe på og tenke på, kommer til å møte oss klabeis. Tyskland skjønte det for ikke så lenge siden, 2, 3, 4 år siden, men alle bedrifter jeg møtte i Tyskland, det var ikke så veldig mange da, men i Tyskland så er det i hvert fall sånn at i alle bedrifter så har de en strategi for å møte dette. De vet at de, og de har noen enorme lokomotiver, enorme arbeidsplasser innenfor industrien, og de vet at hvis de ikke følger med i timen, så er dette svupp borte i løpet av veldig kort tid. Vi har en litt annen situasjon. Vi driver med mye nisjeprodukter, vi driver mye som spesialtilpasset, vi har små bedrifter, men det bedrifter i hele landet, 20, 50, 100, 300 arbeidsplasser, men det altså kjempeviktig for landet vårt. Det skaper viktige arbeidsplasser, og vi har jo hatt utfordringer i norsk industri knyttet til at vi et høykostland. Våre lønninger veldig høye. Det har vært veldig populært, for ikke å si det har vært hovedregel at man nærmest flytter ut produksjon til lavkostland. Dette kan vi nå møte. Vi står på mange måter overfor en reindustrialisering av Norge. Noen flytter sågar produksjon hjem igjen. Det ikke mange eksempler på det, men noen det. Fordi vi nå kan ta i bruk roboter, automater på en helt annen måte. Og det som fascinerende, det at du aldri ser maskiner jobbe alene. Jeg ser at man spår at en av tre kan miste jobben. Ja, innenfor noen sektorer så må det skje nedbemanninger. Vi vet at innenfor banksektoren så legges det ned filialer, det skjer endringer. Men på andre sektorer så har vi også mulighet nå til å konkurrere. Vi har enorm kompetanse, og det at vi kan ta i bruk roboter, nye måter å jobbe på, det gjør at vi konkurransedyktige. Og ved siden av maskinene så står det alltid mennesker. Fordi at maskinene skaper også nye jobber. Sånn at jeg ser at noen ser helt svart på det, og digitalisere og automatisere, jeg gjør ikke det. Jeg tenker at det gir oss også noen fantastiske muligheter. Og de har vi. Altså, det jo en grunn til at vi bygger møbler på Sunnmøre. Det jo ikke fordi vi billigst, det fordi at vi kjempegode. De kjempegode på det de gjør, og de kan nå ta i bruk ny teknologi, som gjør at de kan jobbe fremover. Og vi har, etter min mening, noen fordeler i Norge. Vi har god evne til både omstilling og innovasjon. Vi har et unikt trepartssamarbeid i arbeidslivet. Vi har en produktiv industrikultur som fremmer både effektivitet og nye løsninger. Det ser vi jo hele tiden gode eksempler på. Vi har et sterkt samarbeid mellom virksomheter. Vi har jo klyngeteoriens far sitter jo her. Vi har jo utarbeidet fantastiske klynger innenfor ulike næringer. Mennesker som konkurrerer i daglivet, er ute i verden og jobber beinhardt, men som hjemme samarbeider om vesentlig utvikling, infrastruktur, fordi vi her er vi store, her kan vi gjøre hverandre sterke, der ute blir vi ganske små. Og da må vi bruke våre fordeler. Og så har vi et tett samarbeid mellom næringsliv, industri og kompetanse, forskningsmiljøene. Det gjør oss også i stand til å ta i bruk de nye mulighetene som vi ser komme. Og vi jobber nå med en industrimelding. Hva skal rammevilkårene for industrien være? Hvordan skal vi møte denne nye virkeligheten? Hvordan skal vi ta disse mulighetene? Vi trenger både å sikre de arbeidsplassene vi har i det næringslivet vi har. Vi trenger å skape nye arbeidsplasser i næringslivet, og så trenger vi å skape nye arbeidsplasser i nye bedrifter. Vi må altså se mulighetene, og vi må være i stand til å gripe de. Det sånn at vi trenger mer enn én vekstmotor i norsk økonomi. Vi trenger mange, men jeg har lyst til å understreke at når jeg snakker om gründere, så snakker jeg om gründere med vekstambisjoner. Vi trenger altså store arbeidsplasser.
Og det høres litt enklere ut enn det det. Vi vet at det mange som starter egen bedrift med en og to ansatte, det kjempebra. Heia de, men vi trenger også noen som greier og tør og kan skape større arbeidsplasser. Det var egentlig det jeg hadde tenkt å si om litt om Stoa nå og litt om det vi ser fremover. Jeg heier på dere. Det dere som fremtiden vår. Dere har fantastiske muligheter. Noen velger å se problemene, andre ser mulighetene. Jeg tenker at dere har alle sjanser for både å få jobb i det næringslivet vi har, men ikke minst skape et nytt næringsliv. Jeg ønsker dere lykke til med eksamen, hut til tur. Men masse lykke til med veien videre. Og så skal vi ha spørsmål, forstår jeg litt sånn. Det skal vi ha spørsmål, men først skal vi gi en applaus.